Hej, nu vi til ITU etta, arbeidsplassen til her. Kan du greia lydsinder fra hva hender her beint? Ja, vi har skrivstov her av IT-universitetet nå. Så et femte hatt her små virker, sort i verkstedermiljø her, litt alt mulig mest innenfor KT selvsagt. Her er sånn leie, 2 høler her ved Vino kontor, og et så spennende og inspirerende miljø. Ja, og hva det hvordan fyrtøkker er beint, Sørska? Jeg har litt en 100 virker i Sørska. Typisk små virker. Som alle arbeider innenfor IT? Ja, alt og relativt nystartet, altså virker som vokst i vånende. Ja, og du har selv en fyrtøkker her beint. Hvordan er det? Ja, hun heter Vivino, og vi tar oss ved at gjøre en vindatabase. Her er en app knytt til, her vi bruker smarte teknologi til at kjenne winlabels. Ja, og har du gode våner for framman, altså er det store planer? Vi tar sånn øyla store ambisjoner, vi tror at vi kunne komme inn og teka, vi forhenter en bestemt placering her, vi mener vi kunne gjøre litt av de beste win-apps i herren. Vi tar vi ferdig. Ja, det er jo ordentlig spennende. Og du skal ha et opplegg av leier noen? Ja, det er en god spørsmål, altså, det er verset og leier samstånds, det er kanskje noen andre ting. Jeg mener det er viktig at motivera og selge tingene til medarbeiderne og kanskje selge at han er verset der til at vi har ikke snakkar, hva som sier, stryper, vi har ikke snakkar størst brand, vi har ikke for Mærsk eller Danske Bank. Det er noen fantastiske hovedskål. Og det skal säljas till medarbetarna. Det är otroligt viktigt som leier i verset. Ja, vi gleder oss at høre mer om det, og takk for å gå etter ut i Øtlund. Takk for det, gleder meg. Takk for det.